hva er topp tre lista den veka her, Bent? I dag er det topp tre Hotel Cæsar karakterer. Ja da! Yes! Det er det, Bent. Og det har du et innspill til hva som bør være topp tre liste, så send den inn på fotball@vg.no. Jeg må si, jeg må ha glede meg fryktelig og brukt veldig mye tid på den lista. Jeg har ikke brukt så mye tid, for meg er det fryktelig enkelt. For en kar som har fulgt denne serien slavisk, jeg gjentar, slavisk de siste 15 årene, så var det her på tide å få opp denne greia her. Og jeg har brukt her, veldig mye tid. Et voldsomt forarbeid. Veldig forarbeid. Jeg har skiftet endret lista tre ganger. Og liksom, å sette opp tre, det er vanskelig. Det var vanskelig, men jeg tok det ganske kjapt her. Det er som å velge mellom sine barn. Ja, det blir nesten sånn. Men egentlig må jeg innrømme, jeg er litt usikker på karakter, hva han heter i serien. Men jeg vet det virkelige navnet hans. Ja, fell. Så har jeg ikke satt det helt opp i rekkefølge her. Men skal jeg starte bare, eller? Ja, gjerne, men jeg vil helst ha det i kroner. Altså fra 3, 2, 1. Ok, det vil jeg, ja. Da begynner jeg. Ja, men jeg tror vi må ta det sånn som det her. Jeg tror vi må ta det sånn det her. Hvis vi husker Loke. Ja da, han var baskettrener for Asker Aliens. Det er korrekt. Å herregud, han hadde pine, en bror som jeg likte veldig godt. En høy mørke. Jeg synes han spilte så knakende godt. Han ble spilt av ingen ringer enn Ove. Stemmer. Jeg husker ikke hva den rollfiguren heter, altså. Ove. Fornavn med enkelt V. Etter han med dobbelt V, tror jeg. Ove. Ja, det stemmer det. Ove. Ja, Ove. Ja. Skal vi se her. Der har vi han. Ja, det er en vanvittig tolkning av den rollen han hadde, Ove. Så det blir min tredjeplass. Hvis vi finner ut hva han heter etter hvert. Det er ikke så farlig egentlig. Men jeg hopper rett over til kanskje mitt største idol på slutten av 90-tallet. Nå ser jeg virkelig satt i gang. Jens August, ja. Anker Hansen, ja, altså Kim Kolstad, som også har en rolletolkning der, så er hinside. Det er ikke sant. Jeg husker på Kjetil Reitakøp 99, så hadde jeg akkurat samme sveis som Jens August. Jeg var 22 år, og hadde han som rett og slett som forbilde. Gikk rundt. Det var jo ufordragelig når jeg fikk på Galeon, altså Galeon, det lokale hotellet, altså det er jo den restauranten på Vestlandsfjord Hotel, da vi fikk inn og ut, vet du, med slips og blæser, vet du, og det man som spydde ned både dass og gang og bar. Det var altså flau oppførsel, vet du. Men da var det Jens August, altså, og den dag i dag, Jens August, så synes jeg, nei, han er jo ute av serien nå. Jeg må ærlig innrømme, når jeg ser Kim Kolstad liksom, på privaten, ser en sånn hippie som lager grill og sånt, det er litt trist. Ja. Skal distansere seg sånn fra rollen. Er det derfor, Kim? Vær det selv. Vær litt med Jens August. Jeg tror du har en liten Jens August i det på privaten også. Uansett, det er nummer to på lista. Apropos, det er sånne her klimaneutrale engangsgriller han driver og promoterer. Jeg så han på Fisernes middag og bytte kanal. Jeg klarte ikke å se på. Jeg orket ikke å se på han. Ja, vi må ikke dra for langt. Jeg er fan av Kim også. Uansett, nummer en. Kanskje er det verdens vakreste dame. Jeg vet ikke, det kan være tidligere danser. En alldeles strålende skuespiller og vært med i serien en lang stund. Spausen, tidligere spausen, tilnemte Jens August. Vi snakket Eva Rosenkranz. Rudi Klas. Vegard Bakkehaug, som vi kjenner veldig godt, han er altså så forelsket. Nei, men han er ikke større fan enn meg. Hadde hun kommet inn døra her nå, så hadde jeg blitt så starstruck at du aner ikke. Rudi Klas. Ja. For det vinning, sier jeg, for å snakke ungdomsspråk her. Så da har du min topp tre liste. Ove, Jens August og Rudi Klas. Altså to med vanlig navn, en med sånn. Takk for meg. Ja, Martin, vær så god. Jeg sleit med tredjeplassen. Jeg hadde litt lyst til å sette inn noen der Koffi Nelson, han som var taxisjåføren til Gjertrud. Han var sterk, han var gift med Gjertrud. Men han røyk. Han var taxisjåfør, og stakk han av med den millionen. Ja, så Gjertrud ble blakk. Men for jævlig. Ja, det var trist, grusom historie det der. Tragisk. Men jeg lander på tredjeplassen på Vanessa Borgli, som er Sue Astrid. Fy faen, hva hadde jeg gjort? Sue Astrid Wallace. Oi. Fantastisk flott smekker dame. Ja, flat altså. Men husker du hva faren henne hette? Han som hadde William Wallace, som da er pinlig stjelt fra Braveheart med Mel Gibson. Ja, og så er det når du vet at de er jo skotske. Ja. Jeg har så nummer to Arne Markussen. Ja, den er sterk. Hvordan kan du glemme Pastor Markussen? Ja, for et forbilde han var. For et forbilde? Ja, men når du så oppført, så var det samme som behov, men det er voldsomme hekken. Altså, det er det største brysten jeg har sett i. Det er sånn at jeg blir redd. Blir brøstblind. Så svære var det. Nei, nå må vi roe oss. Nå roer vi oss helt ned. Og toppen hos meg, den er nok en overraskelse. Det er rett og slett Linn Fylke. Nei, har du sett Linn Fylke, få det vekk!
Den mest grusomme kvinnemenneske. Ja, men den rolletolkningen ja. Var enorm. Ja, derfor Linn Fylke vinner hos meg. Ja, ja, Linn Fylke. Altså, men husker du hun som, han som var med I kjelleren? Hennes Donald med sammensvårende. Dårlig rolletolkning. Jeg har ikke sett han på det norske teatret etter det, kan vi si. Med han du hadde på Instagram for litt siden. Han der kryssningen. Gerard Depardieu og Sven Nordin. Det bare å hive på båten altså. Hiv og båten Det den dårligste sesamskuespilleren som har vært og da du dårlig. Du hadde en tidligere fotballspiller, visst. Det var en som tweetet til meg at vi må ha litt tempo I den sesar. Ja, men kan vi få tempo? Det er ikke sesar-podd her, altså. Kom igjen. Min nummer tre Lene Elise Bergum som spilte Alex I en av de første seriene. Og var da eskortepike. Hva det, Jens August? Hva det? Som var da eskortepike sammen med Ninni. Toralf Maurstad var vel bort på der. Han var vel bort og rørte litt. Og Jens August var også bort på der. Nummer to, altså altså kunne vært delt førsteplass med Juni Anker Hansen, Anette Hoff som sammen med Nils Ole Oftebrink for en vi må si det. Men altså den ubestritte nummer en, altså kongen av Drammen, Svein Krokstad. Altså det for meg det ingen over, ingen ved siden. Det blir for enkelt for meg altså. Tom Eddie Brudvik, fantastisk for, altså for en rolletolkning. Og for, altså tenk å leve seg så godt I den rollen, og spille den så godt. Jeg tror han ble I Svein til slutt. Det garantert. Ja, fantastisk. Nydelig spalte. Nydelig spalte.